got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. Velkommen! Ny båtvlogg-episode, episode 8 faktisk. Nå dro vi jo fra Silda til Måløy, og det er derfor jeg står her utenfor med det her fantastiske ørna som er bakom. For i Måløy så er det masse fantastisk gatemaleri som kunstnere har laget, og det skal dere selvsagt få se bittelitt rann. Jeg har i hvert fall funnet noen av dem, om ikke jeg fant alle. Og hit dro vi jo fra Silda da, i nydelig, nydelig sommervær, og det var det for så vidt søndagskvelden her også, og så så vi på meldingen at mandagen ville det komme torebyer og værskifte, så vi er i ro, hadde en plan om å dra i dag videre til Florø, men altså, det har vært et dynneregnvær uten like, så vi bare fant ut det er triveligere å sitte nede i båten og ta det med ro. Så jeg har strikket, sett på podcast, Ane og Ola har lest, og Sigurd har småsovet, og jobbet litt med dataprogrammene sine. Så det går helt fint å ta det helt med ro i båten. Når vi kom søndagen, så dro vi på en fantastisk fin restaurant som heter Havfruen, hvor vi spiste godt og koset oss lenge og vel. Og så mandagen var vi ute, tett og selv, så lenge vi kunne i god været. Og når det ble værskiftet, så gikk vi rett og slett på museum hele gjengen. For det er jo en litt spennende krigshistorie her fra Måløy. Og det kalles jo da Måløy-raidet, og foregikk i 1941 under krigen, det var tredje juledag. Da ble faktisk Måløy bomba med 560 bomber på 10 minutter. Så det er jo en alvorlig hendelse selvfølgelig, og byen ble jo totalt skadet. Sånn det var i mange byer i løpet av 2. verdenskrig, og de har da laget et eget museum her som ble åpnet i 2018, som da heter Måløy-raidet. Og det var en utrolig bra utstilling og formidling av den historien. Så der var vi nesten 2 timer. De har også en egen avdeling med historien rundt Martin Linge. Han er jo den kjente bak Kompani Linge, kompanielinje, ja, i militæret som ble bygd opp under 2. verdenskrig i London. Det var også veldig mye historie som jeg ikke visste om i forhold til han. Han dør jo faktisk da her under det slaget. Så det er jo litt spesielt. Men det fikk vi med oss, og vi lærte noe nytt alle sammen, tenker jeg, og var veldig overrasket hvor bra de hadde greid å lage den historien. Så det gjorde vi i går, og Ola dro til med bacalao. Det er gjerne som regel vi har en båttur på båtferien. Vi har en dag med Olas spesialrett bacalao, så vi koset oss med det også. Og i dag, sagt, bare tatt det helt med ro. Men nå skal dere få lov å være med litt på denne reisen. Den, noe annet jeg må bare fortelle oss om det går an å kose seg utrolig med. Det er nemlig jordbær, for det kjøpte jeg her på Kiwin. Det er kort vei til sentrum, det er kort vei å handle. Og i kveld skal vi rett og slett ha kinoforestilling. Vi har en liten skjerm med oss, og da skal vi faktisk kjøre filmoverføret fra datamaskinen og på den skjermen. Så i kveld blir det kino i SY Lisa. Men nå skal dere få litt å se de her dagene vi har vært da, i Måløy.
hun gjorde med vilje. Ja, det tror jeg. Oi, oi, oi. Bacalao! Klippefisk fra Gurikunna videregående skole. Ja, er det bra? Åh, det ser bare helt fantastisk ut. Oi, oi, oi. Klar for kino! It's good to be here, George. England is a fine country. Keep getting what we need.